Vi skal lese avslutningsavsnittet i Romerbrevet 11 nå. Og vi har satt som overskrift over hele kapitlet: Gud har ikke forkastet sitt folk. Og nå i formiddag så leser vi fra vers 25 og ut kapitlet. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dette mysteriet, for at dere ikke skal anse dere selv for kloke. Forherdelse er for en del kommet over Israel, inntil hedningenes fylde er kommet inn. Og slik skal hele Israel bli frelst, som det står skrevet: fra Sion skal befrieren komme, han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Og dette skal være min pakt med dem når jeg tar bort deres synder. Når det gjelder evangeliet, er de blitt fiender for deres skyld. Men når det gjelder utvelgelsen, er de elsket for fedrenes skyld. For Gud angrer ikke sine nådegaver og sitt kall. Dere var jo en gang ulydige mot Gud, men nå har dere fått miskunn fordi de andre var ulydige. På samme måte har nå de vært ulydige, men ved den miskunn dere har fått, skal også de få miskunn. For Gud har innesluttet dem alle under ulydigheten, for at han kunne vise miskunn mot dem alle. Og dyp av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud, hvor uransakelige hans dommer er, og hvor usporlige hans veier. For hvem kjente vel Herrens sinn, eller hvem var hans rådgiver? Eller hvem ga ham noe først, så han skulle få vederlag? For av ham, og ved ham, og til ham er alle ting. Ham tilhører æren i all evighet. Amen. I dette kapittel 11 i Romerbrevet så taler apostelen Paulus mye om det edle oljetreet. Og i forbindelse med det edle oljetreet så taler han om naturlige greiner, han taler om avbrutte greiner, og han taler om innpodede greiner. Og han har lagt ut om at det var noen av greinene på dette treet som ble avbrutt, og det var på grunn av vantro, sier han. Han beskriver altså Israels fall på denne måten. Men så legger han til noe veldig viktig: Gud er mektig til å pode dem inn igjen. Og gjennom det så får han sagt det er en fremtid for Israel takket være Gud. Ikke takket være dem i første hånd, men takket være Gud, så er det en fremtid for dem. De skal få oppleve frelse. Og det profetiske ord taler veldig mye om frelse i forbindelse med Israel. Og jeg tenker spesielt på den gudfryktige og rettferdige mannen Simeon, som bodde i Jerusalem og som ventet på Israels trøst. Han var blant de stille i landet, som fordypet seg i de hellige skrifter. Og Gud hadde sagt til ham i forbindelse med skriftlesningen at før du dør, Simeon, så skal du få se Herrens salvede. Og en dag så kjenner han seg drevet til tempelet. Han kommer inn i helligdommen, drevet av Herrens hånd. Og han ser det er to stykker der som vil fremstille et guttebarn for Herren. Og så går han bort til dem og tar guttebarnet ut ifra
deres armer og tar det i sine egne armer. Og så begynner han å profetere over det lille guttebarnet som bare var 40 dager gammelt. Han hadde Jesus i armene sine. Jeg er glad for jeg har han enda nærmere. Jeg har han i hjertet mitt. Ja, så han er ikke langt unna. Det var nok herlig å ha han i armene, men vi har enda herligere. Vi har han i hjertet vårt. Men han som hadde han i armene sine, han sier, se, denne er satt til fall og oppreisning for mange i Israel. Og da kommer det en profeti som har med Jesu første komme å gjøre, og som har med Jesu andre komme å gjøre. For ved hans første komme så var det mange som falt. Men ved hans andre komme så er det mange som får oppreisning. Det skal bli frelse. Og det er jo noe av dette Paulus sier her også. Slik skal hele Israel bli frelst, som det står skrevet. Fra Sion skal befrieren komme, og han skal bortrydde ugudelighet ifra Jakob. Han henviser til skriften. I Romebrevet så bruker han ofte dette uttrykket, som det står skrevet. Ja, det er faktisk 60 skrifthenvisninger til Det gamle testamentet i nettopp Romebrevet. Og det forteller oss at det er en nøye sammenheng mellom Det gamle og Det nye testamentet. Venner, vi trenger en hel Bibel. Vi trenger ikke bare Det nye testamentet, vi trenger også Det gamle. Og jødene trenger ikke bare Det gamle testamentet, de trenger det nye. Vi trenger en hel Bibel innåndet av Gud, som taler om frelse for dette folket. De har opplevd frelse gjennom historien på ulik måte, og mange ganger har Israel opplevd en fysisk frelse. Etter at de hadde vært 430 år i Egypt, så brukte Herren høvdingen Moses for å frelse dem derifra. Og da de hadde vært 70 år i Babylon, så brukte Gud hedningekongen Kyros for å frelse dem derifra. Men vet du hva Jesaja sier? Han sier et mektig ord i Jesaja 45:17. Israel skal bli frelst ved Herren med en evig frelse. Det er enda sterkere enn fysisk frelse. Det er en omfattende frelse. Ikke bare frelse fra Israels fiender, men også frelse fra deres synder. Og det vil komme en dag. Så dette med Israels frelse, det var åpenbart også i Det gamle testamentet. Men det var noe som ikke var åpenbart i Det gamle testamentet, som apostelen Paulus fikk opplysning om, og det er denne hemmeligheten som han meddeler menigheten i Roma. Ja, han sier jo når han skriver 1. Korinterbrev, vi er satt til å forvalte Guds hemmeligheter. Og det er viktig at vi forkynner det, for vi lever i denne tiden som har med disse hemmelighetene å gjøre. Og det er en hemmelighet angående Israel. Ikke at de skal oppleve frelse en dag, men hvordan det er med Israel i forholdet til Gud i denne tid. Han sier to ting her som er viktig å få med seg. Når det gjelder evangeliet, så er de fiender for deres skyld. Men når det gjelder utvelgelsen, så er de elsket for fedrenes skyld. De lever i et spesielt forhold. Og han forklarer det på denne måten.
Og det er selve hemmeligheten. Forherdelse er for en del kommet over Israel, inntil fylden av hedningene er kommet inn. Der bruker han et ord på gresk som heter pleroma. Du vet, når du fyller et sånt vannglass, så er det en prosess. Det går ganske raskt å fylle det, men det tar litt grann tid. Og nå i en 2000 år, så har Herren fylt opp spesielt med hedninger i menigheten. Den levende Guds menighet i dag har en majoritet av hedninger og en minoritet av jøder. Og snart er tallet i den levende Guds menighet fullstendig. Og når tallet er fullstendig, så får Jesus et vink ifra Faderen. Og så sier Faderen til sønnen, nå kan du hente menigheten din, den dyrkjøpte eiendommen. Og vi som er her i dag, jeg tror vi er hedninger av bakgrunn, alle sammen, jeg. Du var jo sånn i Norge, skulle helst ikke si hedning for noen år siden. Men det er ikke noe nedsettende i Bibelen å si hedning. Det er bare et uttrykk for at du er ikke jøde, det. Så vi er ikke blant am, men vi er blant goyim. Vi er ikke blant folket, men vi er blant folkene. Men tenk, han gjester oss på en spesiell måte. Det opplevde jo Paulus i sin tjeneste, for han var rundt omkring i Romerriket, og han begynte alltid først i synagogen, men så ble han gjerne avvist i synagogen, og så gikk han til hedningene, og så opplevde de en stor åpenhet for evangeliet. Og det var så spesielt det de opplevde, så de måtte sammenkalle til møte i Jerusalem og ha rådslagninger om dette fenomen som fant sted. For det var jo seiersrapporter både herfra og derfra om at hedninger hadde tatt imot evangeliets ord. Og Peter hadde jo fortalt fra Kornelius' hus hvordan Den hellige ånds gave ble utgitt over hedningene på samme måte som over jødene på pinsefestens dag. Og når han kom med den rapporten, da kunne ikke Jesu bror Jakob sitte stille. Da måtte han reise seg også. For han var faktisk en som ledet forhandlingene på apostelmøtet i omtrent år 50 i Jerusalem. Og så sier han, hør på meg. Simon har fortalt nå hvordan Gud fra først av tar ut et folk for hedninger for sitt navns skyld. Og dermed stemmer profetenes ord overens, sier han. Brukes et flott uttrykk der på grunnteksten. Det er symfoni. Er du klar over det? Det er symfoni i Bibelen. Det er ikke krasj. Det er ikke kollisjoner. Men profetene er samstemte. Det er jo omtrent 40 forfattere til de 66 bøkene. Men det er én hovedforfatter. Derfor er Bibelen, det er Herrens bok. Derfor kommer jo oppfordringen, se etter i Herrens bok og les. Jeg håper du leser. Det er veldig mye teknologi i dag. Og mange kommer til meg, jeg følger med deg på YouTube, sier de. Ja, det hender av og til jeg spør, leser du i Bibelen da? Vi kan ikke bare leve på ferdigtygd mat, venner. Vi må spise selv. Spiser du sjøl fra spiskammeret, se etter i Herrens bok og les. Det er en oppfordring hos Jesaja. Vet du hva som egentlig står der på den hebraiske grunnteksten? Det står, rull rullen ut. Første gang jeg ble oppmerksom på det, så sa jeg, da blir det rullekake, da, sa jeg.
Det var jo opprinnelige bokruller de hadde. Vi ruller rullen ut, og så ser vi hva Herren har fore. Han tar ut et folk av hedninger i hovedsak for sitt navn. Og når det er fulltallig, så opplever vi opprykket. Er det ikke herlig, venner? Vi venter ikke på nedrykket. Vi venter på opprykket. Vi skal være der hvor Jesus er. Og plutselig så vil mange forsvinne fra denne verden. Og jeg tror mange jøder blir misunnelige når mange hedninger, ikke minst, forsvinner fra denne verden. Han taler jo i Romerbrevet om å vekke jødene til misunnelse. Og gjennom historien så har vi mange ganger vekket dem til forargelse. Men jeg tror at gjennom bortrykkelsen av menigheten, hvor det også vil være jøder til stede, så vil mange jøder vekkes til misunnelse. Og da blir det en gjenopprettelse av Israel som vi ikke har sett maken til. Nå har Herren holdt på i 76 år å gjenopprette dem nasjonalt. Men det kommer en åndelig gjenreising. Det skjønte Jakob. For han sa at når Herren er ferdig med å ta ut et folk av hedninger for sitt navn, så la han til: deretter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hus. Og det menes akkurat det som står. Davids falne hytte, sier han, skal bli til Davids hus. Du har jo lest om det mange ganger i Bibelen. Davids mektige, store hus. Det har vært i lang tid som en fallen hytte, men han skal gjenreise det, takket være av at Herren skaper misunnelse i dem. Så de kommer i en valgsituasjon. Og det har jødene vært gjennom historien mange ganger. Moses talte om dette. Liv og døden har jeg lagt fram for deg, velsignelsen og forbannelsen. Velg da livet, sa han. Så skal dere leve. Og de skal stilles på valg. Er de ikke utvalgt, da, sier du? Jo, visst er de utvalgt. Men om vi er utvalgt, så må vi også velge. Det er ikke bare Gud som velger, vi må også velge. Vi er ikke roboter, vi mennesker. Vi er ansvarsbevisste skapninger. Vi er det høyeste Gud har skapt. Og han ber oss om å velge. Peter skjønte dette. Han sto fram i Jerusalem like etter pinse. Og han sier at Moses har talt om at en profet skal oppreises av deres brødre. Like som Moses ble oppreist. Og på ham skal dere høre i alle ting. Og hvis dere ikke hører på ham, så skal hver sjel utryddes, står det. Det er alvorsfylte ord. Så Israel kommer til å gå inn i en alvorsfylt tid. Det har vært mange trengsler, og det kommer enda en stor trengsel. Jakobs trengsel. Men han skal bli frelst fra den. Så sant han er villig til å velge rett i den perioden. For Herren tvangsfrelser ingen, men han sier: den som vil, får komme og ta livets vann uforskyldt. Og det er mange som skal komme. I hast skal Herrens ord fullbyrdes i en sjuårsperiode som går over jorden etter menighetens bortrykkelse. Og da vil han kalle mange i
Israel til omvendelse. Så når Jesus endelig kommer til dem, så står alle de gjenlevende da, og det er en rest av dem, det er hele Israel som blir frelst. Det er viktig når vi leser Bibelen, at ikke vi bygger en lære bare på ett bibelvers, for du skjønner at det er summen av Guds ord som er sannhet. Så når Bibelen taler om at hele Israel blir frelst, så betyr det hele det dalevende Israel. Det er en hel del som er omkommet i den tiden, for det er faktisk få mennesker igjen etter den store trengsel. Men hele den delen av dem som er tilbake, de ønsker Jesus hjertelig velkommen. De sier, Baruch haba beshem Adonai, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Og da skynder han å hjelpe de utvalgte til deres rett. De skal påkalle meg, sa Herren, og jeg skal bønnhøre dem. Jeg skal si, jeg er deres Gud. Og de skal si, Herren er min Gud. For om folket er som havets sand, så er det bare en rest som skal omvende seg til Herren. Men hele denne resten skal bli velberget og gå inn i en pakt som er så mye bedre enn pakten de gikk inn ved Sinai. Da sto hele Israel for Herren da også. Og det var det da levende Israel som gikk inn i pakten med Herren, og da fikk de muligheter å få sine synder skjult for ett år av gangen. Men når de tar imot Jesus, så tar han bort deres synder, for de går inn i en ny og bedre pakt. Er du klar over at det er det du er gått inn i? Du som har kommet og fått paktens velsignelse ved å bli innpodet på det edle oljetreet. Dine synder er borte. Du skal ikke se dem mer. Han skal ikke ta frem synderegningen din en dag. Han har slettet den fullstendig ut. Det er nåde det. Det er miskunn det. Og det er en slik miskunn som Israel skal få oppleve i endens tid. Bibelen taler både om miskunn og om nåde. Og når du leser om nåde i Bibelen, så betyr det Guds ufortjente godhet. Men når du leser om miskunn, så betyr det hans medfølende godhet. Vi har med en sympatisk Gud å gjøre, venner. Han er medfølende. Og han har vært det mot oss hedninger. For enda Paulus opplevde mottagelighet blant hedningene for evangeliet, så må han minne disse hedningene i Roma som nå tilhørte Jesus. Også dere var en gang ulydige, men dere fikk miskunn fordi de andre var ulydige. Og det er oss han taler til. Vi har fått miskunn. Hva er det han tenker på da når han sier disse ordene? Han tenker på det som skjedde tidlig i historien, som du leser om i kapittel 11 i Første Mosebok, hvor folk hadde samlet seg på ei slette, Sinai-sletta. De hadde klumpet seg sammen, enda Gud hadde sagt, dere skal fylle jorden. Dere skal spre dere utover i mitt skaperverk. Men de hørte ikke på Herren. De klumpet seg sammen. Og så sa de til hverandre, la oss gjøre oss et navn. Og la oss bygge oss et tårn som når opp til himmelen. Der begynte det store opprøret imot Gud. I Eden så skjedde fallet, men i Babel
så skjedde revolten, opprøret imot Gud. Og da bestemte den treenige Gud seg for Fader, Sønn og Hellig Ånd. Vi må stige ned, og vi må forvirre dem. Og så skjer jo dette. Plutselig så forstår de hverandre ikke. De begynner å bable på ulike tungemål. Og ikke bare at de begynner å bable på ulike tungemål, Herren sprer dem ut over hele jorden. Der får du en beskrivelse av hedningenes adspredelse. Den skjedde før jødenes adspredelse. Den kom siden i historien. Men dere var ulydige, men dere har nå fått miskunn. Hvorfor har vi fått miskunn, vi som er her i dag? Jo, fordi den levende Gud, han er hedningers Gud. Han bruker det uttrykket i Romerbrevet 3. Han er hedningers Gud. Men han som er hedningers Gud, han er også jøders Gud. Og fordi han er jøders Gud, så vil han også vise miskunn imot jødene. Det er en fremtid for dette folket, som han også måtte adsprede da de var ulydige. Han adspredte de 10 stammer først, de 2 stammer siden, og etter at Jesus var her, så adspredte han alle de 12 stammene, og dere skal føres som fanger til alle folkeslag, sa Jesus. Men i våre dager så ser vi at dette fangenskapet, det opphører mer og mer. For Herren har bestemt, jeg vil gjøre ende på deres fangenskap. Det står i profetordet gjentatte ganger at han som spredte dem, han vil samle dem og gjøre ende på dette fangenskapet. De skal få komme til sin Gud, og de skal få oppleve hans miskunn. For de har bommet, de også. Alle har bommet. Jeg tenkte på USAs president, han heter jo Blinken. Det er ingen av oss mennesker som har truffet Blinken. Vi har bommet på målet, hele gjengen. Det står svart på hvitt i nettopp Romerbrevet. Og det skrives både til jøder og til hedninger. Alle har syndet og står uten ære for Gud. Og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Så skal du bli frelst. Skal du komme i paktsamfunn med Herren og bli en del av det edle oljetreet og oppleve sevjen fra dette treet, så må det bli av bare nåde. Men det er jo sånn, det er strømmer av nåde. Det er salighet, glede og fred. Det var veldig for Paulus. Og tenke på dette, hvordan hedningene hadde blitt adspredt, hvordan jødene hadde blitt adspredt. Han hadde innesluttet alle under ulydighet for å vise miskunn mot alle. Så er vi frelst på samme grunnlag da, brødre og søstre. Du er like mye frelst som jeg. Og jeg er like mye frelst som deg. Vi er frelst av nåde. Det er Guds gave til oss. Og når dette virkelig går opp for oss, ikke bare blir en liten sånn fiks teori for oss,
men at det åpenbares for våre hjerter, da tror jeg vi begynner å bryte ut med Paulus, og dyp av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud. Han sier ikke «å du og du». Det sier det mye på Sørlandet. Og neste helg så skal jeg til Sørlandet. Og jeg skal til det bedehus som jeg har vært i nå i over 20 år. Jeg skal til et bedehus som har et veldig kort navn. Det heter «Å bedehus». Jeg husker jeg kom dit første gang, skal jeg tale «å du og du». Nei, det er bedre å tale «å dyp av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud». Hvordan Gud har handlet i historien. Virke uransakelige dommer som han har foretatt. For det er virkelig uransakelige dommer når han adspredte hedningene og siden adspredte jødene. Og hvor usporlige veiene hans er for å føre dem tilbake til seg. Vi må gjennom Jesus alle sammen, men veien til Jesus er ulik for den enkelte av oss. Men alle må vi inn gjennom døra for å bli frelst. Du kan ikke klatre over andre steder. Du må bli frelst på Guds premisser. Og da skjer det noe guddommelig i livet ditt. Og det skjer det guddommelige i livet ditt. Da tror jeg at lovprisningen, den går over til tilbedelse. Ham være æren i all evighet. Amen. Når han sier det, så tilber han Gud. Når vi tenker på dette med tilbedelse, så har jeg lyst til å avslutte med å si, det er håp for oss alle. Til og med luringen Jakob ble en tilbeder. For han var luring. Det var naturen hans. Han var den som holdt i hælen til broren sin. Det var jo tvillinger som ble født. Esau kom først ut av mors liv, og så kom han hakk i hæl. Men han holdt broren tilbake for selv å komme frem. Han stjal førstefødselsretten fra han. Han stjal velsignelsen fra han. Men vet du hvordan han endte? Gjorde livet sitt. Han tilba, står det, bøyd over knappen på sin stav. Han endte som en tilbeder. Jakob ble Israel. Det skjedde med patriarken. Det skal skje med Israels folke. De skal bli et tilbedende folk. Og de skal alle kjenne Herren, fra den minste og til den største. Og han vil bruke dem som sine vitner, for han angrer ikke sine nådegaver og sitt kall. Hva var det han sa til dem? Dere er et kongerike av prester for meg og et hellig folk. Og den funksjonen skal Israel få i den kommende tidsalder, når de begynner å tilbe Herren sin Gud. Det er han som er tilværelsens sentrum. Det er ikke deg. Det er ikke meg. Det er ikke Paulus. Det er ikke jødene. Det er ikke hedningene. Hvem er tilværelsens midtpunkt og sentrum? Det er Gud selv. Han skal vi tilbe i ånd og i sannhet. Amen. Amen. Skal vi reise oss? Så synger vi. Hvilken mektig Gud vi har.